Så skal vi få da ta det der. Så det blir litt sånn, det ser litt funky ut, eller funny ut. Vi fikk litt forskjellig. Ok, så Petalus Petalocus. Slenger en der. Så slenger vi en sånn her, because I don't want any trouble. Hvis jeg sier at det var tender. Kanskje jeg skal, altså jeg vil gjerne lytte til disse dyra her. Trenger to torch flowers. Det er liksom det jeg trenger. De dyra der skaper jo så himla mye lyder de også. Fint at de lager lyder når de liksom søker etter sånne ting. 80 minutter, vet du. Store dyr altså. My god. Jeg tror jeg ønsker å gjøre det sånn denne gangen. Sånn. Kan det virke snuses opp flowerpots? Er det virke sant? Det er jo ikke annet å gjøre egentlig enn å bli kjent med disse dyra da. Jeg vil liksom henge rundt in just in case det er unge til hjelp, for da vet jeg at det er 8 minutter. Nå skjer det noe. Nei, nei, nei. Ikke, ikke. Kanskje jeg ikke kan bestemme. Enda en sånn da, eller? Flinke dyret. Enda en sånn. Pizzapod. Men det er jo feil. Jeg vil jo ha torch flowers. Du, dyret, please. Nei. Boink. Jeg tror ikke man kan bestemme hvor de skal grave. Ja, jeg fikk det! Men jeg tror det trenger liksom å få opp disse her for at man skal kunne bruke det til å bride det og sånne ting. Og jeg tror kanskje at vi skal ha det til å bli en sånn brems. Så det er litt sånn upsideise hva det kommer da, tydeligvis. One more. 8 minutes. Ja, men da kjører vi 8 minutter da, hvis det er greia. Yes, sjekk ut dette her. Coolt. Kan man bonus milas dette her, tror du? Det må vi teste. Nei. Dette skal det være. Ok, nei. Det er visst ikke den. Hvordan er dette nå? For der er de, og dette er jo alt mulig annet. Yes. Ja, men da tror jeg at det skal være den greia borti her. Så spennende å ha de som faktisk må grave opp ting for at du skal få til noe. Og så tar det sykt lang tid også. Her var det, ja. Så skal jeg ta med denne lille stakkaren her. Sylkerne mine, de skjelper alle som er. De er så redde. Der begynner det å bli noe. Tenkte nok det var i Blue Flower. Ah, knalltøft. Se her da. Og da lurer jeg bare på en ting når det gjelder dette. Nei, du kan ikke bonus milas dette her. Så vakkert. Må jeg silktøft, skjeller? Du har liksom ikke lyst til å ødelegge dette her, eller? Uh-oh. Ok. Uh-huh. Er det det de pottene er til for, forresten? Det må vi teste. Nei. Ops, det er ikke. Nei, ok. Jeg er veldig redd for å ødelegge de der. Hei, dyret. I got some flowers. And you know it. Jeg tror jeg må kaste inn noen ting. Vi gjør sånn også. Nei, det gjør vi ikke, for du tilhører det der, ja, ok, ja. Men du kan vi slenge inn. Stakkars stemmen, den er så død. Den er ikke død. Alright. Vi har torches, flowers. Det blir 20 minutter å vente på disse dyra. Ja. Jeg synes vi skal prøve på det, så at jeg kanskje jeg kan få et sånt der. Kanskje.
8 minutter mellom hver. Tenk om de bare kunne hoste opp Torch Flowers. Ja, det blir jo å campe sammen med disse dyra, det vet du. For å få flere ting mindre. Det er ikke annet å gjøre, tror jeg. Hva skal man gjøre i mellomtiden? Det er vakre blomster. Jeg har så lyst til å ta det liksom med meg hjem. Så vi skal kjøre på med den siste trøya, så skal jeg plukke opp den. Tenk å bli så glad for så lite. Ja, men det er jo akkurat det det er, da, at det føles som det er en stor greie. Sånn. Hvis jeg gjør sånn, da. Nei, du blir som en sånn uansett. Greit. Jeg vil ikke ha visse folk her akkurat nå. Greit hvis det ikke skjer, liksom. Ok, så da tar det ca. 10 minutter mellom hver Minecraft-natt og sånt nå. Da burde jo disse dyrene kanskje bli interested again. Så det er også synd at det er så mange minutter på kodom. Men jeg har ikke sett at de søker disse her. Det er stort sett gresset de søker etter, liksom. Jo, hvis den her blomsten er jo faktisk sånn spennende. Det har jeg ikke lyst til å gjøre. Det er spennende da, at det der blå blomsten kan gi Kaja, men hvem har lyst til å gjøre deg ut av disse fine blomstene her? I'm just a wonder teaching. Jeg undres på om du kan sette deg i en vanlig flower pot. Altså, jeg tviler veldig på at du kan gjøre det, men det hadde vært skitiskeret kult om du kunne gjøre det. Eller i hvert fall at man skulle kunne sette disse i de der store pottene. Det er synd, sier jeg bare, at man ikke kan gjøre det. Jeg gir meg ikke. Jeg venter. Hva skjer med disse dyra nå? Det var så merkelig, ikke akkurat i riktningen, det så så merkelig fra side til side. Så taket, det der var feilvaret, men jeg synes det passer inn at det kjennes liksom luftig ut. Det er noe med det slab-taket som får det å virke som et luft. Du ser jo hvor innmari store disse dyra er. Så yes, du har jo som behov for at de trenger plass. Så det kan hende at det blir en annen prosjekt i Mountain City og bare lage et sånt svært gjemt til dem. Det virker som at dette er de som ikke hopper over noen steder, så kanskje det rekker med å skape et gjære. Altså et trygt sted som de bare kan gjøre greia seg i. Så det, ja, alt dette nye her gir meg så mye greie kan gjøre. Det er liksom overspenning som sånn, ja, det er den følelsen du får når du får en sånn type oppdatering. Stor oppdatering, egentlig. Nydelige saker og alt det der. Veldig spennende. Så, som sagt, husk å ta med de små blomstene når dere finner en sånn cherry grove biome. For det her er bare bonusmiles. Det er veldig synd at man ikke kan bonemile disse her, liksom. Så hvis jeg gjør sånn, for eksempel, så kan man ikke bonemile de heller. Så det er snifferne som skulle kunne gi. Det er jo litt grann fair, da. Jeg tør ikke gjøre noe annet enn å bruke. Altså, hvis jeg begynner å få mange, så kanskje jeg tester med hånda. Vet ikke hvordan man plukker opp disse blomstene, egentlig. Så akkurat nå beklager at jeg bare venter. Enkelt og greit. En avvits five at the morning. Bare vente på at de 8 minutter skal gå. Jeg vil jo kunne bryde det. Det er det som er greien. Det er det. Virkelig det. Jeg vil liksom ha en sikkerhet etter at jeg kan stå ready når det var så vanskelig å få tak i. Jeg lurer på om de liksom og snarere skal gi fra seg egg, liksom. Bare er det som en skilpadde, og bare plopp, så er det plutselig et egg der, liksom. Så det er jo noe jeg har lyst til å gjøre. Men det er fint man kan bruke bomulls for å hurtiggjøre veksten av disse blomstene. Lekre blomster. Altså, den touchfloveren er jo veldig sånn alt for magisk, liksom. Nå skjer det ting.
Også rett i din stakkars ende. Hellighet være med dere dyr. Se på det, ja. Så dumt ut. Der, ja. Nå sier du poff snart. Eller... Jeg tror den stakkaren mista luktesansen. Det skjedde noe. Den falt ingenting. Jeg tror den feilet, dessverre. Finner du noe, lille venn? Jeg trenger en torchprøve til. Jepp, den fant noe. Den der feilet, dessverre. Men den her fant noe. Thank you. Å nei, det er et sånt. Åh, det er pizzapod igjen. Gud, jeg visste ikke at det var så vanskelig å få tak i denne prøven. Kan ikke gi deg noen, jeg bare har en, vet du. Jeg ønsker å se om det blir noe. Skal vi vente enda 8 minutter, så jeg, tror jeg folk ryker til værs. ok. Excuse me. Hvorfor henger og slenger? Ja, det er grunnen. Ja, den henger, henger. Mekkeren meg slenger. Da har vi vakre blomster. Så det er altså Torch Flowers. Det er veldig sjeldent. Wow. Snakk om å jobbe seg gjennom disse dyra, da. Du vil ikke akkurat AFK i dem heller, da, i tilfelle du liksom går glipp av noen de. Så Torch Flowers, det kan du riktig nok gi til farmers. Farmer villagers. Sånn at de driver og planter, men hvorfor i alle dager gjør det liksom? Tror jeg gjør det sånn. Tenk om man kunne fått den fargen også. Den var på sett og visst spennende da. Kunne vært sånn i Dead Biomes eller sånt da. Akkurat som det der Fern. Men nei. Ok, så that's safety. Alright, så... Siden det er liksom sånne type dyr da. Why not? For det er liksom det jeg har med aller mest av. Ja, jeg har... Altså, det finnes en ting jeg kan teste. Det er ikke sikkert en video blir så lang. Eller i det hele tatt blir en video. Jeg skal faktisk slenge inn dette her igjen. Det har vært så mye av alt mulig rart. Sånn at du slipper å ha så mye av deg. Ja, den skal nok inn også. Det var et prank, så det er greit nok. Det er prank, så det er greit nok. Er det jeg tenkte på? Jo. Jeg skal teste det der med flowerpots med en gang. Det er synd at du ikke kan sette inn noen ting. Det er synd at du ikke kan sette inn sånn, for eksempel. Så, hvor er det jeg har? Kan det være der? Ja, det er der. Umpa, umpa. Et øyeblikk. Jeg sa et par øyeblikk, da skal vi teste det der. Åja, jeg har allerede greiene da. Herregud, liksom. Jeg kan slenge inn der også. Yes, that's okay. Okay, back to crafting. A la table. Da ble det plutselig dyre hjem her. Men why not, liksom? Altså, vi passer på de nå. Sikkert godt 8 minutter snart. Jeg synes det ene de har feilet med å finne ting da. Så er det teit at de klarer å krasje hverandre såpass mye at de ikke klarer å finne noe liksom. Må dere det? Da vet jeg ikke hvordan type hjemme jeg skulle gitt til de. Det ser ut som de er flaktig nesten. Kan du vennligst snuse inn motsatt siden av plassen? Hvis det skal være noe. Der var den. Ok, så dette må testes. Tester en sånn en.
Og en vanlig sånn en. Ok. Nei. Du kan ikke putte disse bamsene noen ting. Men den lille kan du gjøre det. Du. Lille djuret. Så. Så. Det var så fint. Ja, men er det da ikke meningen at du skulle kunne sette disse blomstene oppi der? Dette er en vanlig pott, den er ikke engang med dekorasjonen rundt. Ja, men dette er så urettferdig. Jeg trodde egentlig, når de snakket om det, at disse pottene faktisk ble laget for at man kunne sette disse litt større blomstene i den. Sånn som dette her, liksom. Det der er jo greit. Det er jo veldig vakkert. Men det her er jo ikke akkurat så rettferdig, da. Jeg skjønner ingenting. Hvorfor det er sånn, mener jeg. Godt man får tilbake det. Men da har man jo testet, da. Man kan bruke det der til dekorasjon. Men ikke så mye annet. Jeg vil... Vent, nei. Finn ikke hverandre. Liseren. Ikke hverandre. Jeg vil ikke at dere skal krasje og ødelegge det. Jeg trenger flere torches flowers. Ok. I got to go soon anyway. Kom igjen, Sniffles. Do your thing. Oh, please. Do your thing. Oh, do your thing, please. Guess I need to go very soon. I need to go soon. Oh, ja. Ja. Jo, som sagt, jeg må gå veldig snart. Jeg vil bare se at de gjør det en gang til. Nei, slivt å gå til hverandre, please. Nei. De vokste opp nesten samtidig også, men jeg satte det ut nesten samtidig også, da, så det kanskje ikke så rart det. Så det er veldig vanskelig å bride, for det er vanskelig for å få tak i disse torch flowers. Men da lærer man jo noe. Nå gjør disse dyra det igjen. Jeg liker ikke helt det, da. Så det er ikke mer greier å passe på, altså. Altså. Pleaseren. Do your thing. Jeg tror jeg keeper den, ja. It start to be a problem, just saying. Jeg bare... Der! Eller... Nei. Jo. Nå er vi i gang. Sitte så dere ikke krasjer hverandre. Dere får ikke lov til å krasje hverandre. Nei. Skynd deg, dyr. Skynd deg. Ikke. Nei. Kom her. Gå og lete danste, dyr. Bare flink dyr å finne nå. Ja, kom igjen da. Kom igjen da. Nei, hva er det som feiler dere egentlig? Hvorfor klarer ikke du å finne noen ting? Er det fordi jeg forstyrret dyret? Jeg har det så mye å si, faktisk. Kan du flytte deg? Er det sånn at jeg må separere dere forskjellige hjem? Er det sånn man må gjøre det, liksom? Jeg har ikke forstyrret deg, da. Kanskje det er sånn der. Ikke noen forstyrrelser av hverken dyr eller mennesker. Eller players. Sånn er det faktisk. Da lærte vi noe nytt. Don't do my mistakes. Åh, så flink. Nei, jeg får aldri torch flowers. Gud, hva skvart det var. Men vet du hva, da er jeg nødt til å skille de på sett og vis. Da vet vi det, at fremtidige hjem, de er nødt til å bli... Jeg tror ikke de hopper over ting. Så, ja. Nei, jeg er nødt til å stikke av gårde nå. Hjertet tusen takk for at dere så på denne rare videoen. Vi synes igjen sikkert senere i dag. Mye senere. Så får dere ha en riktig god kommende dag. Ja, sånn er det bare. Jeg husker å ta godt vare på dere selv. Så synes vi. Ja, ha det bra. Ha det.